Nå har vi fått støtta bilen der, ja. Perfekt. Tar du, så får du bare kjøre på og prate med hvem du vil, i stedet for at jeg står og styrer og... Ja, Katte, jeg har hørt at du har vært virkelig ufin her. Og han håpet jo og trodde jo at du skulle få støtte fra den snøkputten for å spille deg, men han er helt enig med seg. Det helt håpløs. Jeg tror jeg var en lang dag for å få benker innom juryen. Ja, får du ha lykke til. Hva? Du får ha lykke til. Takk skal du ha. Ja, skal dere ha, ta gjerne bra med deg hvis du har vært med. Flere ordninger, nå har Formel 2 begynt å ta igjen kampen opp. Og nå skal vi ha 9 Formel Basic, hvor vi bare... 100 000 år, så bra.